Hei, hei. Å, Gud, altså. Hei, hei, alle sammen. Ja. Vet dere hva? Nå skal vi ha et lite nummer for de aller minste. Ja. Og nå jeg veldig spent på om vi klarer å få disse to dokkene her til å våkne. Men da trenger jeg litt grann hjelp av dere, ok? Da teller jeg til tre, og så roper vi på Pyrion, ok? Det her Pyrion. En, to, tre. Pyrion! Men, må da kunne rope litt høyere enn det? Ja, ja, det klarer vi. Vi prøver en gang til alle sammen. En, to, tre. Pyrion! Ja! Men så mange damer og herrer det var her, da. Ja, det publikum, vet du, Pyrion. Kan du være flink ut og ta en sånn liten regle for oss? Da er jeg så flink med sånne regler. Ja, ok. Akka, bakka, bunka, rakka. Så vet vi det. Ja, det var en fin regel. Jeg tror kanskje vi skal ta vekke peike. Ja. Ja, da gjør vi det, ok. En, to... Tourette-syndrom. Nei, men da var du jo peik. Tourette-syndrom. Ja, jeg hører du sier det. Jeg har fått Tourette-syndrom. Ja, jeg tror kanskje du misforstår litt, grann. Og hvordan det? Altså, du er jo en dukkende peik. Du kan jo ikke få noe Tourette-syndrom. Nei, så det er du som har fått det da, onkel Anders. Er du sikker på det ikke er Down-syndrom du har fått av peik? Jeg husker ikke helt, jeg. Det husker ikke, da er det sikkert Alzheimer du har fått av, vet du. Ja, og så du, onkel Anders, ja. Så har jeg også fått narkolepsi. Narkolepsi? Ja, så jeg sovner hvis jeg blir stresset. Ja, da skal ikke jeg ta og stresse deg. Eller så kan det være Creutzfeldt Jakob-syndrom du har fått peik. Det har jeg lest om i en bok, og det betyr kugalskap. Down-syndrom er det helt sikkert peik har fått, og det skal ikke vi by oss om. Jeg slutter med det turen av deg med det eneste gang peik. Slutt opp! Du, onkel Anders? Ja. Jeg tror jeg har fått Kina-syndrom. Har du lyst til å være på noe gøy? Ja! Har du lyst til å være på et lite eventyr? Nei! Ja, men vi skal jo spille et eventyr! Stress! Selvfølgelig skal vi spille et eventyr, og nå skal vi spille eventyret om røde te og ulven. Da vil jeg være ulven. Nei, jeg vil være ulven! Nei, jeg vil være ulven. Nei, jeg vil være ulven! Altid skal du være ulven, nå er det min tur til å være ulven. Jeg skal være ulven! Da vil jeg være rød hette. Ja. Nei, jeg vil være rød hette! Må jeg være ulven? Ha, ha. I'm a sexy little bitch. Ja, da... Da... Slutt opp en eneste gang, ja. Da begynner vi. Det var en gang Rødhette gikk en liten tur i skogen med kurven sin full av mat for å møte sin syke bestemor. La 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 la, kurven full av mat. Hei. Hei. Jeg er en skitten liten pike. Jeg sier ingenting, jeg. Ja, men altså, da kommer ulven da! Eller så kommer den ikke. Ulver kommer og går litt som de vil. De er et ganske sært og eget dyr som kan være vanskelig for øye på. Dessuten en utrydningsrut, og det er svært sjelden den kommer når du roper på den. Ja, men selvfølgelig kommer du, og så sier Rødhette! Hi there, Mr. Wolfie Boy! Det er jo helt sant, det er ikke det. Det er ikke det han sier, det er helt sant. Kan vi være litt som Tourette-syndrom med meg? Tourette-syndrom! Det er ikke det du sier! Altså, du er Rødhette! Er jo redd for ulven! Ulven er jo stor, ja. Skummel og mørk og farlig, og Rødhette er jo redd for ulven! Redd? Ja! Det er fullstendig nytt for meg, men nå, jeg kan prøve så godt jeg... Ja, gjør det! Kom igjen! Ja, ikke masse nå da! Blir det fint? Åh, nei, ulven! Ikke ta meg! Ikke ta meg, for jeg er på vei til min syke beste, så vær så snill og ikke ta... Jo, ta meg! Ta meg, ta meg! Og så kan du binde meg rundt et tre og slå meg på rumpen! Nei, jeg vil ikke ta meg på vei til min syke modemeste vår som ligger totalt for oss og slår sengen sin i huset eller borte med en dør uten lås. Her er mobilnummeret mitt hvis du ikke vil det deg. Men slutt nå, da, det er jo... Nå røper jo du alt for mye! Slapp helt av, onkel Anders, jeg har ikke tenkt å nærme meg det grisehuset uansett. Men du skal jo bort og spise bestemora! Æsj! Hva er det da? Nå synes jeg du har litt vel pervers fantasi, onkel Anders. Spise bestemora! Nå er det slutt på den tullet her, altså! Nå hopper vi til slutten, og ikke noe mer tull! Ulven, ja. Nå har du spist bestemora. Ok. Og så har du lagt deg i nattkjolen hennes, og så kommer Rødhette til, og nå må jeg være litt streng! Ja. Jeg liker når du er litt streng, onkel Anders.
Ja, ok, ja, ok, ja, ja. Ikke noe mer tull nå, nå tar vi det på slutten, sånn som det Ok, ja, ok. La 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 la. Hei, bestemor. Hei. Så stort hode du har fått. Spis meg. Spis meg. Du skal jo det da. Du skal jo det, og sånn er det. Du, du er kommet til en ulv som ikke er i bruk. Du, det er ikke sånn at det er eldre. Jeg gidder for ikke være med det der. Jeg kan spise meg selv, kanskje. Jeg kan spise meg selv. Hvor vil jeg da? Ja.